Og vi kjenner ødelig å leit og arbeide noen eller ærestene, og som vi kjenner eisen til at leie ånder. Men hva en god leiere, hva egenleikere og tydningamikler til en leiere, og hva måneden mellom mannlige og kvinnelige leiere. Vi tar nå finner vi at Hvonn Stjorden som standa 8 for rymelige store fyrtøkken her av landet. Hendrik Egholm, stjåre i makt, og Jóhanna og Bergi, stjåre av fellowship. Og velkommen til Bergi. Takk for det. Jóhanna, først av å spørre til, hva helt til en god leiere? Ja, det som jeg har en god leier, det en leier som bare bruker høttvar, bruker hjärsta og bruker hendene. Vi tar det sier at det er en som dår lette en atlan og få folkene vi. Jeg bruker hjärsta til å ta atlet til størrfolkene, eller til folkene som man hever ganske det som man kallar ofte det bleite virene. Og så bruker hendene, det mener vi at for at det er verst. Hendrik, hva sier du? Hva en god leiere? Jeg må bare gjøre Jóhanna rett til at du har formuleret et mål, så det er klart og tydelig, og at fortelle hva heter målet, hvordan vi kommer til det målet, og hva løykeluteren til ønstekke vi har kommet her frem til. Det må være det som en god leier at kommunikere et mål, og så frem man kommer her til. Hva er det så en vanlig leiere? Det må være at det motsatt av en god leier. Det er en leier som ikke dår å kommunikere hva målet er, og hvis vi kommer dår å kommunikere det, at han ikke får kommunikere hva målet er som det er, og hvordan man kommer herfram. Og særlig at vi kommer ikke dår å kommunikere hver ønstøk starfolk på en løyklo til heve og å komme frem til målet. Så det er nærmest som at folk ganger hver sin retning til det vi ikke kommer for.